heter Ask, og jeg er 7 år, og jeg kommer fra Sandnes. Og det gøyeste er å gå på biblioteket med mamma. Jeg heter Elisiv, og jeg liker å lese på grunn av at da kan jeg liksom bare gå inn i boka og ikke bry meg om hverdagen. Sommerles er kult! Sommerles er for barn og voksne. Voksne kan lese for barna, de kan hjelpe barna, og da kan kanskje barna bli bedre på å lese. Når jeg leser, så liker jeg å lese med variasjon. Den her. Den her. Men innleggen min er den her. Det er gøy å lære. Og det gøyeste er å få premier. Jeg liker sommerles fordi at man får premie, og at man, det er en veldig spennende historie hvert år. Og man får premie for å gjøre noe som er gøy. Det er en konkurranse, men samtidig er det ikke en konkurranse, fordi alle sammen vinner. Sommerles er kult! Sommerles er Norges kuleste lesekampanje. Fra 1. juni kan du registrere deg på sommerles.no. Så er det bare å lese i vei. Bli med du også!